Engasjement via rapp, regler og sang. La oss fortelle deg om Heartbeat med en gang. Vi er Heartbeat fra Fredrikstad. Vi ønsker å engasjere de unge i Afrika. Dagens helseopplysning i lavinntektsland bør innoveres. Heartbeat mener sang bør implementeres. Forebyggende helsehjelp er vel så viktig for at man i akutte situasjoner skal handle riktig. Vi vil forene kreativitet, rytme og viktig informasjon ved å engasjere den yngre generasjonen. Kriminelle miljøer truer gatas yngre. Vi håper rapp og regler vil veie tyngre. Sang er morsomt og lett å lære. Med sang blir ikke kunnskap tungt å bære. Analfabeter får endelig en trøst. De trenger ikke lenger lese, men lære via røst. Gjennom barn, skoler og helsestasjoner vil sangene deles via kulturtradisjoner. I lokalsamfunnet vil musikere, helsepersonell og de unge stemme sørge for at helseopplysning blir vanskelig å glemme. Sosialt entreprenørskap kan ikke drives på luft og kjærlighet, derfor er penger en nødvendighet. Et lokalsamfunn med rettigheter til sang gjør ikke veien til fortjenesten lang. Internasjonale hjelpeorganisasjoner vil effektiviseres ved bruk av takt og toner. Prosjektet vil arbeidsplasser generere, og kunnskapen vil nå ut til flere. Vi gir og tar med næringslivets aktører, via oss til sine bedrifter markedsfører. En forretningsmodell basert på trepartssamarbeid, det er vinn-vinn slik vi har overveid. Anne, vår Heartbeat-venn, ville en tur på kino igjen. Rabatt fikk hun da, og Heartbeat ble glad for penger i potten oss det ga. Vi er Heartbeat, og vi er sosiale entreprenører. Vi håper forretningsideen deg berører. Takk for oss.